Løpskarrieren er over for Papagayo E, og vi har laget en hyllestvideo til verdensmesteren fra 2015. Jan Arne Raab er en trener som ofte er fornøyd med premie, men av og til drømmer han også litt større, og i dag håper han stallens stjerne Skylander Hill kan gå helt til topps i V75-4. Og Per Oleg Midtfjell har blitt operert to ganger etter ulykken på Momarken, og vi har fått siste status på helsa og planene fremover. Ja, det er noe av det du kan vente deg i sendinga. Hyggelig at du ser på live-lørdag V75. Håper du blir med oss utover hele denne lørdagen. Kim Pedersen, ukens gjest. Hyggelig å ha deg her. Takk for det. Ja. Danske vel etablert i Norge, vil si. Det begynner vel å bli noen år blant fjellavene. Ja, det er jo det. Vi har vel vært her i 4 år. Og det går fint så langt i hvert fall. Samboer og en datter på 3 år i tillegg til å driver på som travtrener selvfølgelig da. Ja, det er riktig. Sofie var jo ansatt i Danmark hos Bo og Peter, og vi flyttet med opp da Bo skulle flytte til Norge. Og, ja, der sitter vi her med et lille barn og fastsatt. det er hyggelig. Lars Gunnar, jeg er fornøyd med å konstatere at vi skal mot Mjøsas bredd i dag. Ja, vi er fornøyd med at det er lørdag og V75, og dem som er mest fornøyd med at det skal til Biri, det bruker bestandig være Anders Mikkelborg. Han skryter veldig av den banen, og at det alltid er fint vær og sånn. Så vi slipper å bekymre oss over noen ting. Vi slipper å bekymre oss over vær, baneforhold, sånn som vi sitter hver eneste lørdag når vi på Biri, så da vet vi at alt er i orden, og alt er perfekt. Vi skal se bilder fra banen etterpå, og da vet vi hva vi snakker om. Ja, for at det kan ofte være kaldt for alle som har vært på Biri. I dag er det ikke kaldt her. Nei, som regel så er det fine forhold. Men at det kan trekke litt fra Mjøsa når det begynner å bli 14, 15 og 20 kalde, det har vi kjent på. Men det er ikke alltid det fine forhold der, eller Anders. Og du og ukens gjest, Kim, dere har et felles minne nettopp fra banen vi skal til i dag. Ja, det er akkurat 3 år siden. Det er det som noen gang har vært på Biri. Ja, det er det verste været som noen gang har vært på Biret her. Det var helt umulig å se noen ting. Midt under løpet så kom det snøstorm inn i banen, og det var ikke lett å se at det var dagens største favoritt som skulle komme ut av snøen her. Det var Jackaroo og Kim Pedersen som vinner i denne jackpot-omgangen her. Og Kim, du kan jo fortelle litt selv hvordan dette var. Ja, det var jo ikke så lett å se, men det jeg faktisk husker best, det var vel kanskje at banefolkene de var oppe og feste skiltene innen løpet gikk. Og det er vel ja, kanskje det verste vær vi har kjørt i. Men så, altså, sette inn i et felt der, det kan jo ikke være lett. Det må jo, altså, det er sikkert ikke lett når det er fint vær, når du ikke ser noen ting. Nei, jeg hadde heldigvis den beste hest, så jeg kjørte frem og satte meg udvendig. Og så kjørte jeg til på borte langside, og så, ja, hvor langt jeg var foran, det visste jeg vel egentlig ikke selv. men det var noen her som trodde de satt i en annen posisjon enn de gjorde, var det ikke det du sa? Jo, det var jeg og god kompis med Morten A. Pedersen, og han kom til meg efter mål. Han trodde han sad i lederryk, men det gjorde han altså ikke. Ja, hvordan er det å kjøre, for det, enten når det er tåke eller snø og sånn, og man, det kan jo være utfordrende, det kan være vanskelig, det kan være farlig midt inne i feltet der. Når man ikke ser noen ting, hvordan er følelsen da? Nej, men det er jo heldigvis er alle jo vant med at sidde ude i banen, og man ser jo altid hjulene til hinanden og sådan der, så altså det er jo ret så sikkert for dem, der kører normalvis i hvert fald. Mm. Vi skal ta med os Jørgen, som har kontrol på det, som sker på Biri i dag. Jørgen, hører du studio? Jeg hører godt, jeg, Glenn. Hvordan står det til med dig? Det er veldig fint. Sola skinner. Jeg har fått streng beskjed av Anders om å ikke si at det er kaldt. Så de 13 minus og den vinden som er her, det er helt normalt her på Biri. Så det er fine forhold. Banen ser veldig fin ut og står mye på oppløpssiden nå. Og det begynner vel snart å komme litt folk inn på restauranten her, og den pleier å bli velfylt til restauranten. Så det blir nok en fin, fin dag her på Biri i dag. Takk skal du ha, Jørgen. Denne uken her så ble det klart dessverre at Papagayo E har travet sitt siste løp. Verdensmesteren fra 2015 har tjent over 8,2 millioner kroner i sin karriere. Vi skal huske på hesten bare har gått 5 løp. Og så har den en kapasitet som er helt utenom det vanlige. Og jeg holder den vel for å være den beste jeg har hatt sånn kapasitetsmessig. At han har stjerne evner, holdt jeg på å si, evner til å bli en
en av de beste I landet, det har han I hvert fall. And they're into the stretch in the $1 million Yonkers International Trot. Chased home, creatine on the inside. Here comes Papagayo from Norway. And Papagayo on the inside takes the $1 million Yonkers International Trot. Nine nils, your Highness. Det blir kongen. Men der, seks av ør. Så da har det lengden til Peter Rothschild. Seks av ør! Publikum nummer en par. Ja, det var mange minner der. Man blir alltid litt varm om hjertet på en del sånne minner, Anders. Ja, mye det, og det trist at det over for Papagayo. Kun 30 starter fikk han gjort, men han kommer jo til å skrive seg inn I historiebøken som en av de største, men vi sitter jo med en følelse at han liksom aldri fikk ut alt da, på en måte. Han vant jo VM-løp og presterte jo enormt bra, men han ble snytt for et lite løp som vi gjerne skulle hatt den med I, og han jo en av de hestene som kunne vinne I Oslo Grand Prix på sitt aller beste Papagayo er, så det trist at den borte. Det I hvert fall en hest vi aldri kommer til å glemme. En utrolig flott hest. Hvordan vil du beskrive Papagayo er? Nei, det jo en stor, sterk og komplett hest. Det vel det rette ordet, tror jeg. Mm. Det noen tøffe valg som kretsen rundt må gjøre noen ganger og si at nå går det ikke mer. Ja, det det. Og helt riktig når det kommer den gjengen der, de vet hva de holder på med. Og når en hest har gitt så mye til både eier og treneren og sånn at de har kjørt vel, nest mest av norskfødde hester, eller tredje mest, tror jeg, kanskje Titanic, som foran, I tillegg til Lionel selvfølgelig, men gikk bare 30 startet, og det ganske høyt snitt, men det klart når du vinner 3,7 millioner, eller hva det var I første premie, omregnet til norske kroner I VM, så det blir høyt snitt per start, men 30 startet bare, det er lite selvfølgelig. Også en av tidenes raskeste, det vel bare Juliano Reggs, tror jeg, som raskere enn de 0,95 som han travet på Gjevle. Og Juliano Reggs travet vel 0,93 eller noe sånt på Solvalla, som hakkere. Basere. Så en av tidenes mest vinnende, så en av tidenes raskeste norskfødde hester. Mm. Skriv, syns og men om Papagayo E, eller kanskje gjerne om omgangen I dag. Bruk kodord RD til 1933, eller så kan du jo som vanlig nå oss på sosiale medier, hashtag LLV75.
Lars Gunnar, og vi andre også følger med godt på det som skjer der. Jeg vet ikke om det har kommet noen meninger allerede, Lars Gunnar. Du, jeg logget akkurat på her. Jeg var litt... Jeg var ikke helt forberedt på den, men du kan si først jeg ser det, og Robin Bratseth, han tidlig ute bestart, hver lørdag. Dagens Banker, LOA GT, Dagens Drage, Endova, og Dagens Dype Elna BR og Semper Fai. Og så skal vi ta litt her, jeg ser det har kommet litt, så vi tar det underveis. Ta det litt underveis, du. Hiv deg på, nå har du følge for det. I juli startet du opp som travtrener, juli I fjor, det har ikke gått et år engang. Hvordan? Har det vært å etablere seg som travtrener og leve av det? Det har jo vært spennende, ikke minst, og en drengedrøm der gått I oppfyllelse. Mm. Det jo klart, at vi har jobbet hårdt I lengre tid for å få det her til. Og det var riktig dejligt å komme I gang, må jeg si. Mm. Dette her Bodøvold, det var din første trenerseier. Det var første trenerseier, og... Hun satte banerekord, ja. Hvordan føles det når den første treningsseieren sitter der? Nei, det var dejligt. Jeg har meldt henne opp et par ganger, hvor jeg syntes hun skulle være klar til å vinne. Og, den dag gjorde hun det, og det var dejligt. Boulevard, som også har satt en Norgesrekord, det skjedde I oktober. Vi kan se på et annet klipp her nå av samme hest... Du kan jo kommentere det selv. Ja, hun har jo gangen for inden, har hun vundet på 12-4 fra dødens på Jarlsberg, og Oleg gav henne et utrolig snilt løb den dagen, og hun fikk alt serveret og satt ny Norges rekord. Det var jo det var veldig fint med 2V75-seier på en uke, må jeg si. Du litt tilbake til starten. Dette var jo starten på din trenerkarriere, denne hesten, på et vis da. Mm. Men travinteressen starter gjerne når man barn. Ja. Og det gjorde det også for deg med en onkel som drev med oppdrett, var ikke slik? Jo, vi hadde, eller min onkel hadde en del heste hjemme og oppdrettet litt heste. Og, vi hadde litt heste hjemme som vi trente litt på selv. Og, ja. Det var en moro tid. Vi brukte mye tid der. Bounty Skovli, ja, det sier man det sånn. Ja. ja, han var kanskje den mest talentfulle hest vi har haft. Ja. Tapte vel kun 2 ganger som 2-åring. Var en hest med utrolig kapacitet, men han hang litt fast I et forben tidlig som 3 år, så det ble aldri riktig det samme igjen. Nei, lite visste du når du hadde med... Bounty Skovli I, var det 97 til Norge, at du skulle ende opp her med fru og barn og virksomhet I Norge? Ja, ja. Ja, vi var ikke så gamle, men det var jo hele familien, der var afsted der. Og, jeg husker, vi stod nede hos Geir Lerbo, nede på hans gård. Og, jeg tror heller ikke, han har regnet med, at jeg skulle bo her I dag, I hvert fald. Nej. Det tror jeg ikke. Nej. Hvordan ser du på stallen? Jeg ser du har fått inn et par interessante hester. Graceful GT har kommet inn, du har fått inn Alberte Merci, Kasper TT, og så har du noen unge hester, et par thai-hester. Mm. Ja, men det ser jo ganske bra ut. Man vil alltid ha bedre heste, men sånn som Graceful, hun skal starte den neste fredag planen, og jeg skal inn på Bjerke og kjøre et tøft jobb med henne her, når vi ferdige her. Og jeg synes, det ser bra ut, men... Vi må se, ja, alle de steder hun har vært, der jeg har hørt hun har trænet bra og ikke kan se helt bøsse til. Det var veldig variabel I prestasjonen. Noen kan hun løp, og så hun helt under båten gangen etterpå. Men ja, hun har jo et høyt toppnivå. Ja, det har hun. Og det klart, vi håper selvfølgelig, vi har funnet og rettet litt til. Unghestene? Ty Explosive, han jo en utrolig stor og fin hest, men han måtte vi operere her I høstes, så det har taget lidt tid. Han en lidt sen hest, men det en skikkelig hest. Det tror jeg. Så har vi nogle 2-åringer, der kommer lidt hen ad vejen, men det tidligt endnu at svare på, hvor flinke de Det får vi se I banen. De lovende. De lovende. Ja, det alle har jo lovende 2-åringer nu, men... Vi har en fin hest, som står nede ved Morten Juhl, blandt andet, som ikke kommet til Norge endnu, og 2 år, som vi skal lave et andelslag på. Det en stor og fin traver, må jeg sige. Mulig, du nævnte det, så jeg fik ikke det med mig I så fald. Hvor mange hester har du plads til? Vi har plads til 15 heste. Ja. Så du får altid sin. Ja, det gør vi. Nej, hest hos mig. Det jo...
det blir lite hester, men det blir forhåpentlig god kvalitet. Det er jo selvfølgelig det der målet når ikke man laver flere bokser enn det. Minner om kodord RD til 1933. Det en som har husket på det, og han skriver at han venter spent på dagens avslag på, fra Mikkelborg, som har vist seg å være omgangens beste banker. Så det får du ta på slutten av dagen, sånn som du bleier det, Anders. Ja, da får han få en veldig god banker I dag. Ja. Da kommer det inn på Twitter. På vinn eller forsvinn I går så diskuterte dere den her vinkla startvognvingen. Og så var det en påstand som du kom med at bilen kjørte raskere sist I V75. Var det du sa det? Nei, det var siste kjøredagen på Biri. Siste kjøredagen på Biri. Da synes jeg bilen gikk mye fortere enn den gjorde under den V75-dagen der flere av hestene holdt teten fra innerspår. Lars Christian Verven på Twitter, han skriver det, kan avkrefte påstanden om raskere kjøring av startvogn på Biri enn tidligere, men de kjører manuelt og raskt slik, at, slik som kuskene ønsker seg om. Ja. Nei, men det jeg faktisk helt sikker på. At bilen gikk mye raskere den siste kjøredagen enn den gjorde på den V75-dagen der alle holdt teten finnes på. Men du hadde et veldig godt poeng ellers da. For at det var ikke noe godt poeng det siste. Nei, det synes jeg ikke var godt poeng. Men ellers hadde du et godt poeng I går, det synes jeg. Fordi at den vinklet vingen, så var det veldig mange som spekulerte I det da. At spor 1 det var helt sjansløst. Men så sa du at... Det var flere hester på. Det var 5 stykker den dagen som holdt teten fra innerspor. Ikke det typisk? Det sånn det det. Men det I hvert fall fullt mulig. Man var veldig skeptisk på det til å begynne med når den vinklet vingen kom, om det var helt tatt var mulig å holde teten fra spor 1 og 2, men det ser sånn ut. Mm. Hvor langt foran hest nummer 8 kontra hest nummer 1? Det vel en lengde foran den som lengst ut, tror jeg. Altså han har den lengden han trenger, egentlig. Ja. Ja, interessant. Skal vi se på hvordan spillerne har fordelt kronene så langt, Anders? Ja. De har lagt mest penger på nummer 2 Tale I V75 3. Den står for 74,1% av spillet akkurat nå på en omsetning på 4,1 millioner. Den nest største favoritten det nummer 9 Always So Easy I V75-finalen. Den tredje største favoritten kommer ut I V75 2 og heter 3 Empress Act. Så det 4 strykninger. Det I V75 1, der stryker vi Myrviks Anton, så da har vi kvitt det uromomentet der. I V75 3, nummer 1, Modig Jerva. I V75 4, nummer 8, Delicious Dream. Og så stryker vi nummer 8, Valletina, ut fra V75 5. Det greit. La oss gå litt løs på fagpressen og se hva de tenker for dagen, Lars Gunnar. Vi plukker frem Stallskrike og Trav og Galopp Nytt. Ja, hvis vi begynner øverst, så ser vi at Stallskrike, dem spiller banker I V75 5 på nummer 12, Rofstad Odin, og I siste avdeling på Always So Easy. Eller så går de langt ut, som vi ser I både andre avdeling, utelatte 2 hester der, og utelatte da faktisk kun 1 hest I V75 4, nummer 6, Norva Young. Går kort I løpet til tale, men dekker opp tale. Dagens desidert største favoritt tar med nummer 1 og nummer 9, ser vi I silke. Nummer 1 vel strøket, Anders, ikke det? Ja, det tar jeg det rett. Modig Jerv borte, ja. Ja. Mm. Mens Trav og Galopp Nytt, dem stoler på nummer 2, tale. Klar tale, mener de. Nummer 2 I V75 3, banker. Og nøye seg ikke med det, de deler oppfatningen at Stallskrike om at Rofstad Odin en god banker fra spor 12 på Biri. Den god, vi plukker opp VG, ser hva Anders Olsbu har tro på for dagen. Første valg på Emil Målin foran kjempen, har på mye hester I innledningen, spiller 2 hester da. I den andre, Empress Act og Cocktail Classic, Tale står alene også her. Skylander Hill, som vi skal snakke om litt senere, med blant 4 hester I det løpet, 4. avdelingen. Smetulla tatt inn på forslaget I 5. og har på litt hester I 6. også før VG avslutter med banker på Always So Easy. Så til litt annen snakkes I Trav-Norge nå for tida, blant annet med Landem Silje.
Landheim-Silje som har gjort unna sitt prøveløp, og søndag om 8 dager så går turen til Bollnes I et løp der hun som hoppet godt gjort med 20 meter. Det snakk om et sprintløp, kval til dubbelcupen med 50 000 I første premie. Vi var I kontakt med Ola Skrugstad fredag, og han kunne fortelle om at hun var på Biri og gikk hurtig torsdag, at alt så bra ut da, og at alt har sett bra ut I etterkant, så han gleder seg naturligvis veldig til løpet om en drøy uke. Her har vi en hyggelig liste for alle som glad I travsport. Vidar Hop, han nærmer seg en milepæl, han kryper stadig nærmere 4000, faktisk har han en mer enn det som står her etter en seier fredag, 3994 tallet. Eggen Mela, de har begge over 5000, Høytomt Blekkan Thoresen over 4000, og snart etter alt å dømme Hop med I denne klubben. Mestvinn V75-kusk I fjor, han heter Tom Erik Solberg, og han som kjent på skadelisten, fikk et brudd I ryggen 12. Januar under trening med hest, og vi snakket med Solberg fredag, som forteller at han på bedringens vei og ser frem imot V75-omgangen på Bjerke 24. Februar, der han sikter inn sitt comeback. Skadet, det også Per Oleg Midtfjell dessverre. Tirsdag 23. Januar var 54-åringen involvert I en kollisjon på banen på Momarken, og denne uken så ble han operert på Kalstad sykehus. Det ble jo to operasjoner her da, det ble det jo også, men etter den første som ble gjort I går formiddag, så resultatene bra. Når de får skrudd riktig på plass og gipsa det igjen, så da får vi bare bruke tida, så statusen vel relativt ok den. Hvor lenge blir du på sykehus? Ja, nå blir jeg her frem til tirsdag, og så skal jeg hjem etter det, og da blir det jo en 5-6 uker da, med gips og litt opptrening og den biten der. Når det 5-6 uker da, til du tilbake og kan kjøre løp? Ja, det jo litt vanskelig å si per I dag, men utgangspunktet så det vel fra I dag 6 uker til jeg kan være I løftsbanen. Nå som du borte, hvordan går den? Nei, men den går fint. Det jo Line og Tonje og personalet som hos meg. Det jo flere medhjelper I tillegg til det, så de kjører opplegget vi har. Og jeg har jo telefon, og vi snakkes jo på den og setter opp opplegget etter det også. Hesten i den gangen de skal være på den tiden her på år, og det jo ikke så fryktelig mye starthester akkurat nå. Nå det jo noen nyblivende treåringer og noen fireåringer som skal settes opp mot vårparten, så de I rute, og de får det opplegget de skal ha. Så har jeg også fått to-tre kollegaer som ringt med å gjerne vil være med å hjelpe til å kjøre litt hurtig og sånt, så det bekymrer meg ingenting. Så har du en veldig stor stjerne på stallen som mange lurer på. Ferrari BR, det planlagt en årsdebut for ham? Det ikke planlagt noe enda, men hvis det går etter plan og sånn som det gjort så langt hittil, så det vel en, at det skal være kanskje startgruppa rundt I månedskift I mars-april, noe ved den tiden der. Men hesten bestemmer litt, og han må være fit for fighten og kommer ut, så vi får ta det derifra, men utgangspunktet så det mars-april som det tenkt ja, at den skal være I gang. Regner du med å kunne kjøre han da, eller kan det være aktuelt med en annen kusk? Nei, det kan jo være. Det spørs jo hvor langt jeg selv har kommet I den prosessen jeg inne I nå, så hvis det ikke blir noen komplikasjoner her senere for min egen del, så skal vel det kunne gå, men... Men det kan jo ikke være noe garanti for at jeg sitter opp bakken da første gangen ut. Vi får se når hesten klar og når jeg klar, og så får vi ta det derifra. Og hvis det ikke skulle være at jeg har noen muligheten til å kjøre den selv, så tror jeg sikkert ikke det vanskelig å få en til å kjøre den. Det skulle vi tro at noen interessert I. Har du fått noen smeller opp igjennom? Nei, det har vel vært veldig lite. Jeg har vært heldig så langt I hvert fall. Ja. Men Oleg her, han har fått seg en karamell og på skadelisten og første kusk for deg. Ja, det han. Vi lavede en aftale ret så tidligt, hvor jeg spurgte Oleg, om han ville kjøre min heste. Og det takkede han ja til, og det har vi holdt så langt I hvert fald. Hvorfor han god samarbejde med?
Oleg passer på de fleste hester og hører efter hvem man gerne vil og at hvad skal man sige, han er altid hjælpsom og sådan der, så det var egentlig ganske så enkelt, synes jeg. Mm. Oleg, som blev godt ivaretatt på Kalnes sykehus, hvis undertegn skulle slumpe til og sige Karlstad i farten. Han befinner sig selvsagt i det norske helsevesenet, men det går fort nogle gange. Vi skal innom Red Team Rex. Det er ikke så lenge siden, det var gleder. Og da skal vi til Sverige. Mm. Til Bergestad. Da skal vi til Karlstad. Da skal vi til Karlstad. Ja. Og da skal vi til Karlstad. Red Team Rex, som også har hatt sine helsetrøbbel opp igjennom, men da er det moro å få hesten tilbake. Ja, det var det. Det var veldig stort for meg. Jeg tror faktisk det var meg der har følt meg mest rørt av den seier i mandags i hvert fall. Så det var riktig deilig, det må jeg si. Det var et eventyr spillemessig, og Furious Francis var kjempefavoritt i løpet, så du reddet mange norske spillere der. Red Team Rex endelig tilbake. Er det en farling å holde på med Ja, det kan man sige. Jeg har, her på armen her, der har jeg et minde for altid. Han er en tøffing. Han tager tag i os, hvis han får lov. Især, hvad nej, han bed mig ret og slet i armen. Mm. Og, men det er sådan, han er. Og det ved vi nu, at vi har haft ham i en del år, har vi jo jobbet lidt med ham. Og han er en tøffing, og især når han kommer i skikkelig løbform, så bliver det faktisk bare endnu værre. Så man må vokte sig lidt. Ja, man skal. Vi skal holde lidt øje med ham i hvert fald. Ja. Det er Fredrik Holt, som står som ejer på den, og det Roy Holt, den familien der, dem satser på det, har jeg forstået. Ja, det er jo faktisk Fredrik og nogle kompiser, der ejer Rex. Så, mm. Men det er rigtigt. Fredrik og Annette, der, de har bygget stallen til mig, og vi holder på. Annette er jo en stor arbejdshjælp i min stall, og jobber jo mange timer for det. Og det er jeg rigtig glad for at have hende med på siden også der. Mm. De har vel en af de hestene, som startede i svensk V75 i dag, og Billy Flynn? Ja, det er Røy. Og Bender. Ja, ja, som har den. Det er far og søn, ikke det? Altså, Røy og... Jo, og Fredrik. Ja. Mm. Ja, jo, det er far og søn. Vi har jo en interessante hest i Sverige også i dag. Ja, visst, ja, visst. Det kan vi komme tilbake til etter hvert, kanskje. Men ja, Kolnes har vel noe... Ja, Teien Gunnarsen er borte og kjører Emilia Bross der, og Balakaja Hinde skal ut, og ja, sikkert noen flere som ikke kom på i fart da. Myhre Eker skal ut i Kalbros løpet, og så... Er det vel et veldig bra gullursjonsløp hvor Pingu Svang skal være senere prikk. Ja. Mm. Hvordan står det til med Colonel Cantab? Det står dårligt til lige pt. Han har jo ikke taget et travsteg siden Jarlsberg Grand Prix helgen, sådan set. Og, vi har brugt lidt lang tid på at finde ud af ham, men vi håber, at vi har fundet nøglen til ham nu. Og han skal jo begynde at træne her fra... Ja, 2 uger kanskje, så kan vi begynde at træne på igen. Forsigtig? Ja, det er forsigtig, det har været lang vej også med ham. Mm, mm. Det er mange skjær i sjøen og med travhest da. Ja, han gik jo 12-9 fuld vej og var 2 år til Nobel Amok. Starten for Jarlsberg, der troede vi virkelig, vi var rette vejen, men det går fort ned igen. En hest som er løbsklar, det er Graceful GT, starter på fredag. Ja, det er planen i hvert fald. Ja. Nu skal jeg ind og køre et bane op med hende her efter sendingen her. Du skal det, ja. Mm. Rett på. Lad os gå løs på lidt spillemæssigt, Anders, og se på V75 igen. Og der skal vi begynde med Horgen Lyne fra stallen til Heidi Moen, og Tengsareid skal prøve at få hesten først i mål. Ja, det er nok den beste hesten i feltet. Dessverre så fikk hesten en allergisk reaktion sist da han skulle forsøke at kvale ind til... Kolbrosløpet i Paris. Nest sist så det sånn ut. Da tok en finalen og holder unna for Lykkeborka til slutt og gjør en sterk prestasjon. Han galopperte som mulig vinner nest sist i det løpet som Trypson Økovann. Galopperte da i den siste svingen. Det er en god hest til Horgen Lyne, men
Sprint, første spor på 20 meter, det kan bety trøbbel, så det ikke noe sikker vinner. Jeg har litt tro på nummer 1, Solbakken Jerv, faktisk, for den står veldig spennende til, rask fra start og ute på Leangen sist I et alt for tøft selskap. Den hadde jo 20 meter tillegg på Lykkeborka, som Horgenlyn stod likt med sist, og Solbakken Jerv var egentlig et fint løp her. Avsluttet solid I dette løpet her den 22. desember, henter igjen Lille Amare akkurat på streken. Lille Amare gjør et bra løp denne, og den jo en hest for de som... går langt ut. Jeg kommer til å låse løpet på 5 hester. Det en Solbakken Jerv, det 6 Horgenlyne, 9 Kjempen, 10 Kaksen og 4 Emil Målin. Emil Målin var bra på Sørlandet sist, løste fint fra start, rask ut, har et fint startspor I volten, så hvis Emil Målin kommer seg foran, så kan den lede hele veien, men renker de forholdsvis likt alle 5. 1, 4, 6, 9 og 10. Reporter Jørgen, han skaffer oss siste nytt om tidlig nevnte Horgenlyne. I V75 igjen, der kommer Heidi Umoen ut med nummer 6, Horgenlyne, som tjente nesten en halv million I fjor. Heidi, hva sier vi om fjorårssesongen? Nei, den var veldig bra, men det var jo mistet at han ikke kom til derby, som var det store målet, men sesongen var kjempebra, tross alt. Du har ikke klaget når du har kjørt inn 477 000? Nei, absolutt ikke. Og han avsluttet sesongen med en fin seier på Bjerke og 125 000 inn. En liten pause nå, hva har blitt gjort? Han har vært sjekket veldig grundig opp etter den siste seieren, og har vært sprøytet et bakne. Har trent kjempefint, så skulle han jo starte sist på Bjerke, men da fikk han jo plutselig en allergisk reaksjon på mergen. Hovna veldig opp I overleppa og måtte jo på medisiner. Det gikk veldig fort over, han var egentlig fin på kvelden. Har trent kjempefint etterpå, jeg klarer nå. Ja, hvor langt eller hvor nære den formen som han vant løpet sitt på Bjerke på? Det kjennes likt ut I trening I hvert fall. Han trener temmelig tøft hjemme, så han tror han avhengig av å få løp I kroppen, men nei, jeg tror ikke det. Så var det disse forutsetningene I dag da. 20 meter tillegg, innerspor. Hvordan ser du på det? Nei, sprint fikser han. Han egentlig ganske flink fra start på voltet. Innerspor kan jo bli en utfordring, og han jo litt dum. Han kan begynne å henge seg på høyretommen hvis han må ut I drøye spor på slutten, så litt usikker på det. Så Asbjørn lurte på om han skulle sjanse å kjøre litt innvendig, eller om han skulle ut, så jeg håper England prøver da. Ja, for det mest gøy når du får sjansen. Ja, det jo det, og det jo noen hester I feltet som kanskje ikke hevder seg, og det litt ergelig å sitte bak deg der til slutt, så han må vel ut på et tidspunkt. Endringer til dagens start? Nei, ingen bortsett fra at den behandlet. Lykke til. Tusen takk. Lars Gunnar, hva tenker du om Horgenlynets forutsetninger? Jo, forutsetningen god. Det nok etter min mening beste hesten I feltet, men det 4-6. I og med at Emil Målin står 20 meter foran, så det veldig jevnt mellom dem to. Og så synes jeg de hestene som Anders nevner helt enige at det hester som bør med hvis vi skal gå Utover det så to hester vi nevner. Det nummer 5, Løvlandsbøken. Vel viten om at hesten har vunnet ett løp I karrieren på 121 starter, men har vist svært oppløftende form I de to siste startene. To andre plasser har tapt for Kolbe Jonathan og Homme her har gjort fine prestasjoner. Springspor, eller ja, står fint til. Har raskeste volterekorden av hestene på strek. Og nummer 11, Bravo Turbo. Trond Lindbakk. Kolossal form på både hestene hans og på han selv. Han har vel 4-5 seier så langt. Bravo Turbo, sier han at han skal satse fremover direkte fra et flott spor, og har ambisjoner om å kjempe om seieren, og da spilt på 5,3%. 14 år gamle Bravo Turbo. Mm. Jeg tar dem med I tillegg til de 5 seier som Anders nevnte. Trener mer enn spiller kanskje, men likevel, vi har bedt deg om å forberede deg godt til I spillernes stol litt I dag. Jeg tror vel nærmest alle... Det jo kaldblod står greier på. Nei, det kanskje feil å si, men jeg har I hvert fall sett på det. Jeg tror fieren den vinner helt klart, det må jeg si. Det tror jeg Emil Målin. Okay. Jeg tror 20 meters tillegg på bie på sprint, det synes jeg en vanskelig ene greie. Men jeg skal si, at jeg har taget med 6 og 10. Det skal siges, men jeg tror Emil Målin klar første valg. Ok, interessant nok det. Mm-hmm. Vi går til 3 Empress Act I avdeling nummer 2. Hva tror du om Krog-hesten som kuskes av Rennesvik?
Det er greit, første valg. MP6 har gått fine løp og møter riktig motstand. Det et billig selskap, det et billig VCTVM-løp. VCTVM 2, MP6 holder unna sist, forserte til Tet og holdt akkurat unna nest sist. Hun har gått greie løp MP6, selv om hun kanskje ikke har imponert, men det vel heller ikke så mange av de andre som har gjort dette løpet her. Nummer 1, Graceland EP, tror jeg den som blir verst imot hvis Ari Berreås skulle klare å holde Tet med Graceland EP, så hun ganske bra, og hun I flott form. Graceland EP bak der, så løper veldig vanskelig. Nummer 11, Ello Starland, var ute I Oaks I fjor. Lynrask dame som god nok, står iskald til, men det lite spill på den. 8 Vacation Queen kan mye, lite spill på den. Vi har de to hestene fra Trond Andersen, 5 Lakeside Cassie, 6 Cocktail Classic, som også ganske bra. 10 Nika fin mer, så her kan det komme mye rart. Jeg kommer til å bruke masse hester, muligens alle. Ja, jeg skulle til å si det. Noen her som du ser som ikke kan vinne? Hvis man skal begynne å ranke, så de to jeg minst tror på nummer 7, Benny Vivi, og nummer 9, Born Dreamer, 4 Angelina Hall. Det kanskje tiende valg. Men det et vanskelig løp å ranke, og her kan det komme noen. Mm. Kim? Har du lyst til å kaste deg på? Jeg banker på Rennesvik her med Impressekt. Du begynner billig, du altså. Ja. Spar litt til slutt, jo. Ja. Nei, jeg banker på henne. Han sa til meg I mandags på feriestad innen løpet, han skulle vinne 3 løp denne uke. Mm. Og det var Red Team Rex, det var Mil Minx, og det var Impressekt. Ja. Så det ser vel rett så klart ut, kan man si. Ja. Men hvis man skal ha to med, så mere med, så har jeg satt spørsmålstegn ved Graceland EP, som vi hadde som ung hest. Mm. Var en hest, vi hadde veldig store forhåpninger til. Og det vel ikke blevet helt ved det, hun står med 90.000 som femåring. Det var ikke helt det, der var planen, men det I hvert fald en hoppe med fin kapacitet, og så synes jeg, den til Åsbjørn nummer 11, Tutu Tenko, også en fin hest, hvis man skal ikke det. Ja. Ta rygg på vår danske venn og åpne med to bankere, og treffer du på de, så har du tatt innersvingen på en del og har noen hestehoder å gå på, men... Graceland EP jo... Det var jo en snakkhest tidlig. Absolutt. Fikk seieren sin sist. Første seieren I karrieren, og så var det jo også første seieren til alltid like blie Arild Berreås på veldig lenge. Han startet vel... Vi skal prøve å få tak I en snart. Opp mot 100 løp I fjor og kjørte blankt. Han ble ikke ett løp, den blide Arild. Så det var veldig artig at han fikk den seieren der, og tar turen helt opp til Liri nå, og har helt sikkert litt ambisjoner med en flott hest, og en flott stamme hest, ikke minst nummer 1, Graceland EP. Den god. Før vi ser på den tredje avdelingen, vi, mange av oss, ble jo kjent med deg gjennom tidens Bo Vestergaard. Nå begynner det å bli en stund siden du var der. Hvordan tenker du tilbake på tida hvor du var der? Det var jo en god tid. Det var tøft å flytte til Norge og skulle starte alt opp på nytt på Holt der. Og, vi jobbet mye, liksom alle andre stallfolk selvfølgelig gjør. Men ja. Vi jobbet mye og stod på og... Det var klart, der kom en lidt trist afslutning på det, men det var en god tid som at tænke tilbage på I hvert fald. Mm. Da denne saken, som jo vi må ta forudsætte at de fleste af årets seere har relativt grej kjennskap til, begyndte at blåse op. Hvordan opleves det inde I et travfællesskab, et samhold på en stall med alle som der? Heldigvis var vi dem, som var ansat. Det var nogen, vi har jobbet sammen I flere år, og kjente hinanden utrolig godt. Og, vi pratede mye indbyrdes, og så prøvede at fokusere på hestene, og så fik Bo og Martha, de fik styre alt det, der skulle siges ud til. Ligesom. Mm. Hvordan blev den afslutningen for dig, når du da valgte at slutte? Ej, der var jo på et tidspunkt, der synes jeg, at det kanskje blev nok, og så sagde jeg lige så stille jobben min op, og tog mig et par måneders ferie, inden jeg skulle starte på trænerskolen, og det blev ganske roligt egentlig. Mm. Vi har laget sak på dig lidt tidligere, for en tid tilbage, I forbindelse med at starte op som træner.
kan du si litt mer hvorfor har det vært vanskelig å opprettholde et vennskapelig forhold I etterkant med en som man har jobbet så tett med og har lært mye av? Nej, men det blev någon små ting här efterpå och det jag kände det blev väldigt dumt och det så var det måske ikke så mycket mer att göra det. Så må vi bara komma vidare och se framåt. Nu har vi heldigvis vores egen stall att bekymre oss om och bruka tiden på. Det bara komma vidare. Ja. Du och din fru eller sambo då som du också traff nettopp der. Mm. Ja. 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 Så hun så snart hun fri så hun jo med I stallen nå. Ja, for hun har en kall det mer vanlig jobb og så ja, det noen der må tjene penger. Ja. nei, så det fint det. Ja. Bra det. Det var litt om det kapitlet. Mm. La oss se på V75 kapittel nummer 3 Anders og på en ganske klar favoritt hos spillerne for dagen. Ja, det nummer 2 Tale som blir en stor favoritt I V75 3. Det mulig å gjøre noe dumt og går imot. Hun har vært god Tale og står på strek og kommer til å sitte I tet, men da spørs det om hun klarer å holde unna for de på 40 meter, for det det to S på strek og så det to på 20 meter til. Det betyr at 40 meters hestene kan få kontakt, og det gode hester som står på lengst tillegg her. Nummer 6, Homera, I kjempeform, galopperte som skummel I V75 med Nessis, fulgte opp med en sterk seier sist, og hvis vi ser på den hesten som kommer lengst ut I banen, det hesten til Lars Gunnar Witt, Løvlandsbøken, som gjør et bra oppløp, men Homera vinner lett, og hun såpass rask fra start at jeg tror hun kommer til å få kontakt med de foran, og da blir Homera skummel hvis hun går feilfritt. Ni Silkespika har kun levert sterke løp, 11 Stumneluna, 13 Stuvir egentlig de riktige løpet her. Helt urørte, 11 og 13 på 1,7% og 1,2%. Det de fem nevnte, og så vil jeg også ha med nummer 15 Stensvik Marikken, som var favoritt I Vestuvem sist, og gjorde et greit løp da, og på 3,5% så synes jeg hun spennende. Det å bruke nummer 2 Tale, eller å dra med de fem ved siden jeg velger det siste, og jakte en smell. Mm. Tale som blir ganske tung her, Lars Gunnar. Du fristet til å gå imot når 3 av 4 kroner plassert på hesten? Ja, det alltid fristet når det blir 74,2%. Men det de hestene som Anders nevner I tillegg. Vi skal dekke opp. Klart mest spill på nummer 2 Tale selvfølgelig. Og så I visshet om at den kan godt vinne med 20 meter, så tar vi en sjans, og så skal jeg ha med en del hester som Anders har nevnt, og så skal jeg tillegg ha med nummer 7, Hammerstjerne, blant annet, som også har vist fin form. Heller ikke noen hest som vi ropte opp veldig ofte, og 2 seier I karrieren på noen og 70 I start. Så det skjer jo ikke veldig ofte, men 0,9%. Ja, den får litt ut I der, men en 3 poenger på den, så skal vi ha en smell her. Da blir det støverdans I hvert fall. Da blir det støverdans. Ja. På Musa. Det nok det for eieren der som kjent. Ja, det det, ja. Ja, ja. Ivar Gafset, ja. Ja, ja, ja. Han har vist det på seremoniplass før. Stemmer. At støverdansen sitter I. Tror man på plass? Nei, jeg vet ikke. Det får vi se til. 2 seier I karrieren, kanskje litt mer reise. Jeg har ikke den trua. Så ser jeg det kjører enda på nummer 4. Anders Lundstrøm Bolden skal kjøre, står det. I mine opplysninger, Mireldina, som også gikk et bra løp sist. Ja. Supersjokk, det var. Kim, en banker, to banker. Nei, jeg hadde 3 I første avdeling. 4, 6, 10 hadde jeg I første. Men her min anden banker. Ja. Tale. Ja, okay. Det jo... Ja, okay. Jeg skjønner, hvis man skal ha verdi I det, så tror jeg, man skal ta alle. Men Tale mener jeg den riktige favorit, og det min banker også. Mm. Okay. Greit, mange med deg når det gjelder Tale. Spillerne har klokketro på denne. Vi skal på et hjemmebesøk også denne lørdagen, denne gangen til Jan Arne Raab og til en ganske rampete Skylander Hill. Han sjefen på stallen, men kan også by på utfordringer for trener Jan Arne Raab. Skylander Hill, han er en glad gutt. Som fortsatt ikke helt voksen. Han kan finne på litt hyss innimellom, så
Han har sikkert ikke galoppert sitt siste løp, men på sikt så tror jeg han blir ganske travsikker. 29. desember 2017 hadde Raab sin største dag på travbanen, da Skylander Hill vant Haneborg-løpet på Momarken foran stallkameraten Backgammon. Skylander Hill foran to Backgammon double Raaben. Det var en sånn voldsom opplevelse. Det. Jeg tenkte før jeg dro at de er ganske gode begge to, så de er nok ganske høyt oppi det, men at de skulle klare å vinne, det var jo litt, ikke overraskende, men det var en positiv opplevelse der og da. Raab har drevet med hester nesten hele livet, og da han rundt årtusenskiftet fikk muligheten til å kjøpe gård på Greåker med egen stall, slo han til. I dag har han 11 hester på treningslisten. Travet, det har gitt meg veldig mye. Det har gitt meg veldig mye gleder, og jeg kan dra på hverdagstrav og få en femte premie og være godt fornøyd med det. Og det er jo ekstra moro når en får en hest innimellom som kanskje kan være enda bedre, men jeg føler at jeg tilhører grasrota og har vært veldig mye på travkjøring og hatt mye glede av det. Selv om han er en nøktern mann som ofte er fornøyd med en premie, tør Raab også å drømme litt større. Inni oss så har vi alltid drømmer og mål, og det er jo Jeg tror vel ikke det er noen som drar på travbanen og sitter og synger på veien hjem fordi at de har fått en 6.-7. premie. Men får man premie på hesten sin, så skal man være tilfreds, for da er man underveis til å få noe som er enda bedre. Nei, jeg håper også å kunne lage en hest fra bånda som jeg har temt og gjort alt med selv, og at han etter hvert kan gå i eliten her hjemme i Norge i hvert fall. Lørdag er det Skylander Hill som er håpet, og kanskje kan han overraske på ny. Jeg ser for meg løpet fra spor 10, så håper jeg det blir litt kjøring i tet, og at han kan ligge på rulle i annen trea utvendig, og så noen andre har kjørt litt fra seg nedover siste bortre, så det skal bli spennende å se hvor mye Østre har å sette inn da. Ja, vi får se. Skylander Hill, alle har drømmer, sier Raab. Hva er dine drømmer, Kim? Min drømme, det er jo så klart å vinne de største løp vi har, og vinne så mye som mulig. Det er jo normalt når man er ung, nystartet trener, at det er å få stallen fylt opp, og så selvfølgelig forhåpentlig komme med i de klassiske løp. Ja. Har du satt deg noe mer sånn konkrete mål som på litt kortere sikt? Nei, men nå er vi ved å ha stallen fylt opp. Det har jo vært første målet. Ja, det kan man forstå. Så må vi gå videre derfra. Nå forsøger vi å få tak i noen norskfødte unge heste. Jeg har jo blant andet en etåring, der går i Danmark, en Bold Eagle Hing, som jeg glæder mig veldig til at få en sele på. Og sådan, så det skal gerne blive norskfødt, og det skal gerne blive unge heste. Ja. Det er jo mange som snakker om netop dette, som du påpeker som din første mål, naturlig nok, fyll opp stallen. Hvordan jobber du aktivt for å nå ut til hesteierne som, ja, vi får si, ung travtrener? Ja, men vi forsøger jo altid, og der er jo flere ting i det. Først så må du være tilgængelig. Du må være veldig synlig, sådan at selvom kanskje ikke har så mye starttester, så må det være sådan, at folk kan se, hvad som sker hos dig. Det er jo Facebook og alt sådan, at man må være lidt synlig og gøre opmærksom på sig selv. Og så skal hestene se bra ud, når de kommer i banen, og de skal helst stå på ceremoniplads, sådan at folk er endnu mere opmærksom på dig. Og så skal alt være i orden omkring hesten også. Ja. Det er jo ligesom... Hvordan er travmiljøet i Kongsvinger rundt banen der? Bruker du banen på Kongsvinger noe særlig? Jeg bruger den på sommerstid. Her nu har vi ikke brugt den så mye. Nu har vi haft så fine løjper hjemme, at det har holdt det. Men ellers så bruger vi den på sommeren, og der er stort miljø, og de gør mye. Og jeg husker første gang, jeg var henne og kjørte hurtigt på Kongsvinger, der var der nok 15-20 mennesker og kaffe og vafler, og det var en tirsdag formiddag, tror jeg det var. Det må jeg sige, det var en flot modtagelse, de har gjort deroppe.
aktivt og hyggelig miljø rundt banen der. Absolutt, absolutt. Og du kan ringe til en, og så får du preparert banen akkurat som du vil ha den og alle ting. Så de forsøker virkelig for å hjelpe meg til rette i hvert fall. Mm. Sving på hjulet, det blir det jo i det øyeblikket du selvfølgelig først har fylt opp stallen, men også får resultater på de hestene. Så det ser vi jo gang på gang nystartet trenere som oppnår en rask suksess, da får de øynene kastet på seg fra andre hesteiere, og da havner man på den shortlista som av aktuelle trenere for hester med nei, for eiere med gode hester. Og så nu har du Boulevard fått inn en V75-serie der, og så har du fått i orden Red Team Rex, og så klart fortsetter det her over en periode på noen måneder, så kommer det andre som sier at ja, men det her vinnerlaget, det har vi lyst til å være en del av, for folk vil alltid være med på vinnerlaget. Mm. Så suksess, da blir etterspørselen, da går det opp. Og så lørdager, som teller mest, og så litt på onsdager, og så gjør det bra i Sverige. Så det, du har gjort det bra på lørdager, og så vunnet i Sverige, og så, ja. Og så er det bare å kjøre på. Forhåpentlig, ja. Vi må jo bare jobbe på, det er jo hele tiden å jobbe på. Og som sagt, vi hadde ikke så mye starttester å starte opp med, men det har vært veldig viktig for oss at dem vi har kommet med, at de liksom har vært klare når de kom. Så vi har vært litt uheldige og haft litt sykdom, men det har alle jo. Så, men det er liksom mitt primære mål, det er at når hestene kommer, så skal de være klare og se bra ut. Men det er jo sånn, altså de mindre trenere som har stor suksess, de har jo venteliste. Du må jobbe deg virkelig hardt for å komme inn der. Jeg ringte en gang Vålere, for han har jo hatt suksess i mange år. Han har en liten stall, han vil ikke ha mer enn, jeg vet ikke hva det er, 12-13 hester og sånn. Og vi hadde en hest som vi mente kunne gjort det bra hos han, og så ringte han sånn. Nei, det hadde han ikke plass til. Og det er jo et privilegium da, når du på en måte har satt så mange hester skal jeg ha, og så har du suksess, og så står det igjen. Men klart, hadde jeg kommet med en bedre hest enn det vi hadde da, så har han sikkert sagt ja. Så han ville ikke trene det. Det var ikke god nok. Veid og funnet for lett. Et privilegium. Ja, ja. Ja. Vi skal ut til vår reporter, som er sammen med Ragnhild Bjørnbett, som skal forsøke å vinne med 4 Federal Crown i avdeling 4. Ja, og Ragnhild Bjørnbett, hun har finfin. Ja, kjempefint. Kaldt? Nei, det går fint det også. Det var over Dombås. Ja, det var 29. Det er ikke her, men det er kaldt nok. Federal Crown da, i V75-4 var ute på Bjerke sist. Hva sier vi om innsatsen da? Jo, han gikk et godt løp da og fikk jo døden, så gikk greit mot gode hester. Spor 4 i dag, sprint, sier taktikken seg selv. Ja, du må klemme til og kjøre det går fra start og se hvordan posisjonen du får. Jeg ønsker ikke dødens igjen, for han har gått litt for mye der. Men kommer vi oss ned, kanskje ryggleder eller noe sånt, det har vært det beste. Er det utenkelig å ta teten fra Leangen kompanjons vi tenker over? Ja, den tror jeg er fryktelig snart, så den tror ikke jeg vi klarer å overfly. Men uansett posisjonen da, hvor særlig aktuell føler du Federal Crown er? Nei, han er med trippelhest i dag enn vinnerhest. Endringer? Ja, jeg tror kanskje jeg skal dra ned skygglappene i det startbilen går. Jeg tror det fra andre rekke en gang, for da går den ingen. Jeg tror kanskje han er litt bedre. Ok. Så kaldt er det på bilen. Ja, men det er faktisk kan være utfordrende med TV-utstyr når kulla har bitt litt, men... Ja, men det er ikke kaldt her. Nei. Det sa Bjørnbett også. Det var ikke kaldt. Ja. Bjørnbett må vi ta på alvor nå. Hun sjokket i Vestufem på langen sist. 2 kjempesmeller der som sørger for at det ble ganske pen utbetaling. Hvordan setter du Bjørnbett Federal Crown inn mot Alloway GT? Jeg har jo tro på nummer 3, Alloway GT, som sett som har gjort gode løp nå, står riktig til, er ganske bra fra start. Federal Crown var veldig kjapp fra start tidligere, men de 2 siste løpene så har han ikke løst noen ting fra start, men nå skal hun jo dra ned skylappen når starten går, så det er mulig at han skyter fart Federal Crown, men det blir vanskelig å nå teten her med nummer 1, Svit Hangover i spor 1, 2 SMK Spirit i spor nummer 2, 3 Alloway GT fortjener en seier nå, solid innsats for Bjerke sist, hentet nesten igjen Rainbow Bonanza, sånn så det ut nyttårsaften. Volden satt i tredje spor ut mot oppløpet, men så drar han ut, eller om hesten bryter utover, slik at nummer 9, Rapid Frøssel, får luke imellom der. Hadde Oliver GT holdt spor 3 ut på oppløpet, og helt inntil mål, så hadde han jo vinn i det løpet der Rapid Frøssel er bra nå. Mye bedre enn han har vært tidligere. Synes hesten ser finere og finere ut, så den er selvfølgelig aktuell, men spillemessig så synes jeg det er et bra spill, nummer 3, Oliver GT, en 3 oddser i Vestufem. Fine forutsetninger, riktig selskap, hesten er i full form, så vi har sjanse på den. Bruker den banker. Den er god.
Hvem første mann til å kaste seg ut i meningen? Nå, jeg har jo spart litt penger opp. Ja, du har så mye penger. Så jeg kjører på nå. Nå er vi kommet så langt. Jeg har 2, 3, 4, 5, 9, 10. Ja. Så det er plass til litt moro her. Ikke en eller altså? Nei. Tredje valget. 10%. Ja. 12. Ja. Nej, man skal stå ved sin første indskud. Så nej, jeg må sige, hvis jeg skal sådan som nummer 5, det er Marino DV. Det har altid været en hest, jeg har ligget at se i banen. Og der bliver man lidt blændende af det, kanskje, men jeg tror absolut, det er en hest, der har kapaciteten, det kan vinde et løb. Ja, må stå ved det, du vælger først. Husk aldrig min... nydelige lærer på barneskolen og alltid satt på. Ta det du tror på først. Men Marino Deva er ikke noe dårlig spill på 5,8%. Han var jo 3 i det løpet som Ole Gete var 2 år i sist, og sprint en fordel rask fra start, så... Men jeg har spilt for dyrt til nå, så jeg må finne noen vankere, så jeg må bare gjøre et valg, men jeg forstår de som har på 5 Marino Deva på bongen. Lars Gunnar, ja, nei, jeg tror jo det står jo mellom de to hestene som kommer fra hver sin suksessstall. Det var vel nummer 1 og nummer 2 på innkjørte penger i fjor. Hamre kjørte inn mest penger, og Volden kjørte inn nest mest faktisk, med en ganske begrenset antall hester i forhold til mange andre travtrenere. Så suksess på begge plassene, jeg tror det står mellom de to. 3 og 9. Satser i hvert fall på det. Ja. Da klikker vi og ser på ranken i avdeling nummer 5 med 12 Rofstad Odin, som har 41% av pengene på seg, foran 3 Tito og 6 Nesangsfaksen, som det står nå, Anders. Fått på seg litt mer penger den siste tiden, Rofstad Odin. Det så sånn ut sist. Da var det full distanse. Det skulle gjerne vært det i dag, og for det en sterk og god hest. Legg også merke til den hesten som bak der. Det Røyns Olise, som klart slått av Rofstad Odin. Han har slått nestfavoritten Tito med lignende forutsetninger tidligere, og Rofstad Odin en god hest i klassen. Han sviktet som stor favoritt i Vestufemmen i Bergen fjerde sist. Ellers har hesten vært solid, slo Frøyup Pelle gangen før, gjorde et sterkt løp sist han var på Biri femte sist, så jeg har god tro på nummer 12 Rofstad Odin. Det i hvert fall den beste hesten, og jeg synes det den beste favoritten i omgangen, så det blir en ny banker. Et par uromoment her nummer 2 Homnes Ferrari. Hvis den skulle gå feilfritt for start, så den enormt hurtig, men det vel 90% sjanse for at hesten reiser i vill galopp bak bilen med raske 3-10-2 på utsida. 5 Røyns Olise sprint fint, men nå har tidligere vært dårligere enn Rofstad Odin, men i fin form. 6 Nesansfaksen galopperer fra sin fin frem i Vestufemmen sist, og bra, gikk bra sist han var ute på sprint utvendig for Finnskog Lux. Så også den aktuell, men gjør et nytt valg. Ny banker, tror jeg det også over. Det kommer det veldig mye spill på Rofstad Odin. Altså for en time siden, litt over en time siden, så stod den i 36% av innsatsen. Jeg hadde på seg 36% av innsatsen, og den har gått opp til 41, så den blir større og større favoritt Rofstad Odin, som aldri har tapt på Biri. Startet bare 2 ganger der, men her tredje. Aldri tapt der. Hva gjør du i løpet? Jeg dekker den opp, fordi at jeg ikke så glad i favoritter som står i spor 12, så enig med Homes Ferrari er usikkerhetsmomentet. Det Tito, jeg vet ikke hvor god den egentlig er, altså, men 2, 3, 4, 5, 6, 7 skal jeg også med. Smedtula er der, ja, Smedtula skal komme fra dypet. Det er god på sitt beste. Men det var 92 galopp-prosent, så det er dypt. Ja, det er mye bokstav. Spang Hemland, Lex Odin, nesten alle hvis du skal gå bort fra flott Rofstad Odin. Det er en veldig herlig hest å se på i banen. Men sporthold, sprint, Biri kan fort bli, hvis noen velger å ta imot her, både ikke bare i tet, men i andre spor og sånn, så kan det noen som vil sitte der de sitter, og så blir han hengende. Så tør ikke å spille banker på den. Nei. Kim, hva anbefaler du spillerne å gjøre i femte? Ja, jeg har jo også garderet med en del hester, og det er vel nesten alle dem som de har nevnt, begge to. Jeg nevnte jo alle, så. Ja, så det er vel liksom mye mer å tilføye enn at jeg har garderet i hvert fall, og synes at, som Lars Gunnar slutter det med, at spor 12 på Biri, det er sprint. Det er ikke enkelt. Nei. Det er ikke det. Før vi ser på de to siste avdelingene i... B75-spillet gjør vi et hopp også innom morgendagen, for i morgen er det familiekamp på Harstad Travpark. Far og sønn Høytomt, Antonsen,
Kolle blant deltakerne. Det også mor og datter Kanstad. Mens Maja har flyttet sørover, så har Gry base hjemme I Bodø, og I morgen så danner de lag I familiekampen. Med Camilio I spissen har Bodø-trener Gry Kanstad lagt bak seg et godt 2017. Det har vært over all forventning. Vi har ikke hatt så veldig mange løpshester I gang denne sesongen, men de få som har vært har prestert og til dels veldig bra også I forhold til nordnorsk målestokk. Totalt står 9 hester på stallen. Blant disse Balder MB, Inspection, No Credit LA og Vels Balo samt unghester som på gang. Men her hun altså sammen med Camilio som kan være en utfordrende type I hverdagen. Han en personlighet. Han fryktelig barnslig og har veldig mye godt humør og vil veldig mye. Så, men veldig trivelig hest å holde på med og veldig snill på alle måter. Men ganske ivrig når vi ute og trener, og det ikke bestandig det går I den gangarten som vi helst skulle ha da, men han må få lov til å gjøre litt sprell innimellom når han har vært så flink at da får han lov til. Det vel litt romslig. Datteren til Gry, Maja Kanstad, har flyttet sørover og stallansatt hos og samboer med trener og kusk Erlend Rennesvik. Men det først og fremst mamma som skal ha æren for at travestene står Maja så nær. Jeg må vel takke henne for alt. Hadde ikke hun vært så interessert som hun har vært, så hadde jeg nok ikke holdt på med trav. Mamma introduserte meg for travsporten fra jeg var veldig lite. Jeg husker jo at jeg fikk min første pony når jeg var bare noen måneder gammel. Så jeg var ganske kjapp med å, med å få meg med I stallen da når jeg var lite. Og etter hvert da på travbanen med løpshestene da, både med pony og med storhest. Så det har vært veldig mye på travbanen for min del. I dag det geografisk avstand, men likevel daglig kontakt og tette bånd mellom mor og datter. Vi har ganske ofte kontakt, selvfølgelig har vi det. Ja, så hun nå aktiv og driver på I samme sporten. Arvelig belastet. Ja, hun jo vokst opp med det her og fått dyttet på seg en pony fra før hun kunne gå med trend, så det ja. Det det livet hun vet om. Man vil jo kanskje ha barna sine nærmest mulig, så man får følt dem tettest mulig opp. Men man må jo innse at de blir voksen og gjerne vil bestemme litt selv, sånn at det der det styrer jo selvfølgelig helt selv. Så hva hun gjør det, det får hun velge selv. Vi får noe støtte og hjelpe til med de valgene hun tar etter hvert. Nå når jeg blir litt eldre, så det jo nesten som et venninneforhold mer enn at det mamma og datterforhold. Vi prater om hestene hun har og hestene vi har. Og ja, det blir mye telefon, det blir det. Mens datter Maja har reist sørover, trives Gry med tilværelsen hjemme I Bodø. Og på besøk her kan man godt forstå det. Ja, men det jo vakkert. Men dere kommer på en fin dag også da. Det, ja, vi har jo veldig mye vær her. Det veldig mye vind og ja. Ekstreme forhold til tider, men det sånn vi vant med at det så det har jo sin skjarm med alle variantene egentlig. Det så mange andre som drømmer om de klassiske triumfene? Ja, man kan jo drømme om det, men man må jo stekke fingeren I jorda og se hvor man bor henne da. Det blir jo litt andre premisser for trav I Nord-Norge, synes jeg I hvert fall. Det så langt å reise at da skal du ha et unikum av en hest for at du skal kunne klare å matche dem fram til sånne klassiske. Så for våre del I hvert fall så får vi nøye oss med det vi har I nærområdet, Harstad, Nord-Sverige og av og til en V75 på Leangen da. Det blir liksom det ultimate. Da skal vi få med oss Silje Kristin Eilertsen, som også skal ut I familiekamp søndag på hjemmebane. Silje, hvordan tilværelsen med jobb og trav og det hele? Akkurat for øyeblikket så det veldig bra. Vi har det litt kaldt der oppe, men det går bare fint. Det har blitt lysere. Ja, heldigvis. Tidligere lyst nå og senere mørkt, så det lettere for oss. Du jo godt informert oppe på Harstad Travpark. Hva står på programmet under familiekampen søndag?
I morgen først kommer kuskene ganske tidlig egentlig, og så skal de jo kjøre snøskuter i Solia før løpene starter. Og det regner jeg med er en hyggelig naturopplevelse for de fremmøtte. Ja, de skal opp i slalombakken og kjøre, så det blir veldig bra tror jeg for de. Ja. Hva med deg? Det er jo flere far-sønn, mor-datter-konstellasjoner her. Du danner lag med søster. Hvordan ser du på det? Ja, og søster er veldig flink å kjøre, men vi er jo heldige. Vi har jo til og med en reserve i lillebror også, så vi har litt å velge mellom vi. Dere har et bra familielag sånn sett. Hvor høyt står dette for deg i forhold til å eventuelt gjøre det bra i en sånn familiekamp hjemme på Harstad? Det er jo veldig morsomt. Vi kjører jo mot noen av Norges beste kusker, så alle har jo vinnerinstinkt og vil vinne, så vi får satse på at det går bra. Mm. Silje, hyggelig at du var med oss. Får vi se deg vinne noe løp i morgen, tror du? Det kan hende. Både Ulvintes Fossli gikk bra sist, og Grøtte Odin har jeg veldig bra sjanse med, så vi satser at vi er på samme plass en gang i morgen i hvert fall. Veldig bra. Takk skal du ha, så oppfordrer vi da alle til å følge med på det som skjer på Harstad under familiekampen søndag. Lykke til. Tusen takk. Det var Silje Kristin Eilertsen. Nordover bærer det også for far og sønn Høytomt, som nevnt her, Anders. Og Høytomt-gutta, de er sentrale i de to løpene som gjenstår i gjennomgangen for oss, blant annet her med Thai Profit for Eirik. Jeg har ikke tro på... Jo, Thai Profit. Du er inne på det. Det er riktig avdeling her. Du er helt inne på det, Glenn. Ja. Det er tre Thai Profit som er favoritt i Vestøvheim 6. Jeg er en annen favoritt i løpet. Det er nummer 7 Storming Gear som jeg har størst tro på. Jeg synes den hesten har vært veldig god i disse startene. Jeg tror hesten kan ende opp i tet her. Veldig god fra start. 4-7 Kry, 5 Semper Fire, raske på innsiden, men jeg tror alle vil ha ryggen på Storming Gear, som blir Thor bak salgkammeraten Hikko Dupu sist. Vannbekjøring innledningsvis. Ned bak Elite BR, synes Storming Gear står på bra. Han gjorde også det gangen før, og han avsluttet bra til seier på Momarken tredje sist, og her møter hesten et riktig selskap, så den har jeg veldig god tro på. En alternativ banker, et bra spill, nummer 7 Storming Gear. Garderer man, så er det 2 Looking Superb. God etter pause sist, 3 Thai Profit selvfølgelig hvis han skulle få det servert. Og så er det et par, 3 interessante hester bak der, 9 Avalon som står riktig til for hans del. Spor 9, helt perfekt, slipper å bruke noe fra start, kan gå på speed. Speeden hans er 200-300 meter, går man lengre så ruller han over i passgang til slutt, så han må bare kjøres på en veldig liten speed til slutt. 10 SJOS Victoria, bra innsats, full form på den. Den må også med for de som går langt ut, men objekt i løpet er 7 Storming Gear. Objekt for Anders, og da kan vi også høre hva Christian Malmin tenker om seiersambisjonene med denne. Christian Malmin, han har ankommet Birebanen, og i Vestøvheim 6 da, vi kan begynne der. 7 Storm bringer GR full bøtt fra start, er det det som er taktikken? Det er klart, i og med at vi står langt ut på vingen og har en lengde allerede når bilen slipper, så er vi nødt til å prøve å utnytte seg den fordelen, og lynkjapp er den jo fra start, så formen er bra, så vi er nødt til å være litt optimister i dag. Hvor kjapp er den egentlig? Nei, han har jo vist det de siste gangene, han er jo lynkjapp, så det er klart at han har hester på innsiden som er like raske, men jeg vet ikke om de skal sitte foran eller tåle å gjøre så mye uansett, så blir det full fart fremover og tempo hele veien. Og du ønsker å sitte foran? Ja. Endringer til dagens start? Nei. Hvor stor føler du at seiersjansen er? Nei, jeg synes den er bra. Han har jo møtt veldig gode hester og vist seg fra en veldig bra side. Og formen er i Zenit, så nei, jeg tror det er dags for ny seier. Vi kan opp tilbake til Vestøvheim 2 og nummer 6 Cocktail Classic. Fått en pause nå. Hva skjedde der? Nei, hun var operert i halsen. Hun sleit litt med luft. Og hun hadde noen ganger der hun slo over i passgang til slutt og sleit litt. Så hun er fiksa på å trene veldig greit, men det er klart hun har vært lenge vekk og kan jo fort trenge et løp eller to i kroppen. Men grunnkapasiteten er såpass stor, ikke et alt for tøft lag, så skal jeg jo regne som en outsider. 5 Lakeside Cassie levert 2 fine avslutninger nå. Ja, hesten er veldig bra den, og hun har fått et par løp, og det er ikke negativt, det er en stor hest, så hun skal ikke glemmes i dette løpet. Vestøvheim-finalen da, nummer 1 Tarantino Classic, hva sier vi om avslutningen sist?
kjempebra. Det var utrolig dårlig tempo. Hun satt jo sist utvendig og var med 800-900 igjen der og satt i rygg på Allerøy GT og fullførte utrolig bra. Så synes hun har en litt finere oppgave i dag enn hun hadde sist, og skal ikke glemmes. Er det aktuelt å prøve å sitte foran? Ja, komme foran fra start og sånn, og tråkker rett i vei, så sitter vi der. Endringer her? Nei, hun går som sist. Kan fort ta om dine VFM-hester, Christian. T. Columbus Sisu i VFM 2, grunnen til pausen her. Nei, han fungerte ikke som best. Jeg behandlet opp og hatt en treningspause, så det er en premie å løpe i kroppen, vil jeg tro. Hva med fem teenager? Ja, samme der. Hun har ikke vist det store av en premiemålet. Lykke til. Takk. Ja, vi skal ta med oss et intervju til og vi mens vi er i gang ute hos Jørgen, og det er Arild Bærås som han har med seg. Fra det blide Sørlandet kommer Arild Bærås. Han har med seg en meget interessant hest til V75-2, nummer 1, Graceland Epe. Først og fremst, når startet du på dagen din i dag? Ja, jeg startet faktisk i går, for det er kanskje litt langt å kjøre direkte opp, så vi reiste i går, så vi har overlatt det her i dag. Hvordan har turen gått? Ja, turen har gått greit. Vi er jo ikke vant til den kulla da, så det blir jo litt spennende. Det er ganske kaldt oppi her. Det er ganske kaldt. Du, hva skal vi si om Graceland Epe for dagen? Jo, nå, det er klart, jeg er jo litt spent på oss nå. Jeg har tatt reisa og overnatta. Hun pleier jo ikke overnatt så mye rundt forbi. Så det, men hun har spist, og hun har ikke vært så... Det har sett ganske greit. Litt stresset, men ikke noe sånn, som har vært noe problem. Løpet sist, hva sier vi da? Ja, jeg synes hun var... Jeg måtte bruke henne litt da, og hun imponerte meg, eller hun har jo imponert meg hver gang faktisk, men det, at, det er en hest som er litt uten det vanlige, det merker det altså. Spor 1 i dag, hvordan ser du på startsiden? Jeg har liksom tenkt at jeg har, når først jeg har fått spor 1, så har vi lyst til å prøve å sitte foran der. Det er jo det som er målet i dag, og så prøve å sitte foran, og så vil vi gjerne sitte helt til mål. Kan det gå? Ja, det, som jeg sier, det er alltid vanskelig på en lørdag. Jeg synes den lørdagskjøringen er alltid tøff, og tet er jo alltid, det er alltid fint å få tet, men du får teten og du må bruke hesten underveis. Det er jo det som betyr mye at den kan vinne, men hesten er god nok for å vinne hvis vi får det rette løpet, det tror jeg nok. Gjør du noen endringer kontra sist start opp til dagens løp? Ja, jeg så var ute og kikket litt på banen her, og det er klart, banen er jo, ser jo veldig, de har jobbet veldig fint med banen her, så jeg kommer til å hive på aluminium frem, tenker jeg. Det er vel det som kommer til å skje. Hva slags utslag tror du det gir? Det kan gi veldig bra utslag. Hun har et veldig bra teknikk i travet sitt, så jeg tror ikke det gjør. Jeg tror vi får litt kjappere steg i, og jeg håper at hun viser en fin dag som kan være, ja, som viser at hun kan springe virkelig fort, og det kan hun hvis hun har alt klart for. Lykke til. Takk for det. Sa Bærås, som også hadde kledd seg godt for anledningen. Vi har hørt hva Anders tenker om den sjette avdelingen, men vi hører fra resten av panelet også. Kim? Ja, men jeg har jo igjen gardert litt bredt. Har 1, 2, 3, 5, 7. Mm-hmm. Og det mener jeg rekker massevis her. Sepp for, ja. For at han er lidt sjov en med, 3%. Han går et fint løb efter at komme tilbage fra pause her. Så alt kan lade sig gøre. Ja, alt kan lade sig gøre. Jeg synes at favoritten i løbet skal være nummer 2, Looking Superb. Jeg tror faktisk han blir det til slut også. Helt klart opp i mitt hode den hesten med størst vinnersjans av 2, 3 og 7 som skiller seg litt ut. Og så Estros Victoria, som Anders inne på, har form til å vinne løp og kommer til å vinne løp snart. Om det skjer i dag, det er slett ikke sikkert, men der er det formintrykket blir bare bedre og bedre på den vakre hoppa. Og så ser jeg det at Tommy Eide, han er litt, har enda mer tru på Estros Victoria. Han lanserer det som en sjansebanker ved siden av sin hovedbanker, som er tale for han. Ja. Basic Instinct, jeg må spørre deg, Anders. Hvor godt har du følt med den hesten? Jeg synes han er veldig nede i forhold til en del prestasjoner hesten har gjort. Spor igjen. Ja. Jeg tror hesten ble overflyttet fra start. Gikk et...
greit løp sist. Det var Alveson Time som vant det løpet der. Gangen før så var han litt tam. Men jeg litt usikker på stallformen til Marius Høytomt om dagen. Jeg synes ikke at hestene hans har prestert på et like høyt nivå som de gjorde en periode. Vi så en slett innsats av Global Supremacy, og så ble det litt andre prestasjoner som har vært litt under båten. Litt usikker på formen til Type Profit der. Og så, jeg vet ikke om vi kan høre med Marius etterpå om han har noen tanker rundt det, men jeg synes det virker i hvert fall sånn som at formen på stallen er litt på turné. Jeg har snakket om jakt på Høytomkutta siden i går, så vi er på dem, men vi har ikke finnet dem på banen. Det er interessant, men jeg ser bare at Marius Høytomt i trag og lopp nytt er veldig ned. Altså, ikke veldig optimistisk. Sier kan fort være på trippelen, men blir overrasket om han vinner, og det gjør jo for så vidt spillere nå da med 6,3%, men det er en hest som jeg likte i gangen jeg har sett den har gått bra da. Hesten heter Broadband, den Avelsingsen har jo ikke gjort så veldig mange glad. Hamiltonen vinner Broadband da, men det her er faktisk en av plussvariantene etter den Avelsingsen. Så, og Broadband, hvis ikke jeg husker helt feil, så varmt den Hamiltonen fra spor 1, så kanskje Basic Instinct har gjenta prestasjonen fra 2011. Looking Superb er nevnt i avdeling nummer 6, og da må vi høre hva Jomar Blekkan tenker om saken. Ja, vi står her med Jomar Blekkan uten lue. Det er friskt. Ja, Jomar, Looking Superb. Vi har satt her for et år siden og sagt at Looking Superb skulle stå med en rekord på 10-4. Hva hadde du sagt da? Ja, det har sagt at den har tjent dobbelt så mye penger som den har gjort i hvert fall. Det har jeg kommet til å sagt, men han møtte en årgang som var veldig bra, så... men han har vært bra selv. Hva sier vi om løpet sist, Jomar? Vi hadde jo bakspor, og vi havnet jo sist. Avsluttet veldig bra, synes jeg, så det så bra ut. Ja. Forutsetningen da, hvordan ser du på de? Da har vi i hvert fall et fint spor, spor 2, og da får vi noe kjør der da. Så får vi angripe til slutt, så jeg har jo litt tru på hesten min, det har jeg det, men det er jo mye bra imot da. Det. En offensiv Jomar Blekkan som kommer til å starte med Looking Superb da? Ja, det er klart. Jeg kjører ikke billig for å være defensiv, det vet jeg jo, så vi får prøve. Hva så med nummer 11 Long Cat Hanover? Det er ikke så dårlig hest i år, så hvis han får det rette henge han rundt siste runden her, og så er det ikke helt natta. Noen endringer på dine to hester i V756? Nei, Long Cat skal gå med uten framsko, da, og det har han gjort de siste, så det går bra, banen er fin. Og først tar det her, hva kan vi si om nummer 5 Marino Deve, som kommer ut i V754? Ja, bra form. Gikk et hyggelig løp etter pause på Bjerke sist, så jeg håper at den kan være på trippen, det håper jeg. Spor 5, ja, han er god fra start, men det er noen som er på innsida der, og så var tet for øvel ikke, men får jo et fint løp underveis, så jeg er fornøyd med det blant de tre. Hva tåler den å gjøre selv ut i sporet? Nei, det er vel ikke noe sånn løve på det viset, tror jeg, men sprint er en fordel. Balansemessig Marino Deve i dag? Nei, skoløs fram. Lykke til da. Takk, takk. Det sa Jomar Blekkan, og vi skal ta med noe fra seerne som er med oss på vår SMS-tjeneste. Det er en som heter Knut M. her, som lanserer mye utgangshester. Emil Moldin, Graceland Epe, Tale Federal Crown, Tito, Stormbringer GR, Nadal Skjedba, og så har han noen oppshester, Bacalao Vabene, Stensvik Marikken og Andova. Og så kommer et spørsmål fra Rolf Terje, fra Rolf Terje Vestnes. Han skriver at har dere troa på 3 Nadal Skjedba i dag, og det bringer oss inn på finalen, Anders. Ja. Svaret er ja. Rolf Terje. Det er strek. Og hvorfor? Det er strek, og Nadal Skjedba er i sitt livsform. Gjorde et kjempeløp tredje sist. Defensivt kjørt ned sist, kunne ha vinn i det løpet. Vant sist. Skulle Nadal Skjedba komme seg til front, så blir den vanskelig å slå. Den får favoritten i Always og Vise. I det hele tatt så har jeg tro på strekhesten i løpet. En Tarantino Classic, flin utvikling. 5 Make Me i kjempeform, 4 Andover ikke minst. Så det er mange om beinet i finalen, men strekhestene må med. Her ser vi Always og Vise, den slette innsatsen på Sørlandet sist. Hun var syk da, og har hatt en kraftig halsbetennelse. Kommer tilbake etter pause. 20 meter tillegg. Spor 4 i Volta. Det kan bli tøft for nummer 9 Always og Vise, som er en veldig god hest. Veldig flott traver. Enkel og flink. Travsikker. Så Always og Vise kan vinne løpet hvis hun er på topp, men det er ingen enkel oppgave. Så jeg vil ha på nummer 3 Nadal Skjedba og de andre strekhestene. Jeg vil heller ikke slippe nummer 13 Global Supremacy helt, selv om innsatsen sist var dårlig. For i bunn og grunn så er det en veldig, veldig god hest. Har du spilt opp litt siden i går, Nadal Skjedba, Lars Gunnar?
Ja, det har jeg lagt merke til også. Spilt opp også siste to timene fra 17% for et par timer siden, og nå 21%. Forstår du nok en kolossal prestasjon sist, og en voldsom form på starten til Heistolt, som også har nummer 5 Make Me i løpet, som er en liten, men effektiv travhoppe. Så, men når jeg så i programmet, så tenkte jeg egentlig akkurat det samme som Anders, og så her er jo strekhestene, det er jo ganske stor sannsynlighet at utfallet blir at en av strekhestene vinner løpet, tenkte jeg. Men så ser jeg på prosentene her. UF and over again, nummer 6. 2,6%, synes jeg ikke. Altså, den har selvfølgelig ikke vært helt på topp, men vi vet at den har et nivå som kan holde på en sånn her dag. Nummer 10, Thai Bakery, 5,6%. Har møtt tøffe hester, altså Hikbo Depu, NY Curtis Olay, Cold Bond, Merle Simone, og gjort fine løp de to siste gangene. Invicta 0,8%. Det greit bakspor på tillegg, men vi vet at Invicta også en hest som i sine lyse stunder kan komme til å sjokke et sånt her løp. Så på systemet som jeg setter opp, så får jeg plass til flere enn bare strekhestene, og jeg stoler ikke på favoritten nummer 9, Always. Om time. Nei, så easy, unnskyld. Så easy. Ja, jakter. Blant med de der, da. Ja, derfor har jeg ikke, i hvert fall ikke plass til. Vi da smell i finalen, Vitt. Hva sier du? Skal vi få til noen overraskelser? Ja, det kan vi håpe. Men hvis det skal være, så blir det Kvestnes. Jeg skal håpe på for min del i hvert fall. I 3-9-10 har jeg. Som Lars Gunnar sier, så Thai Bakery synes jeg står modsatt voldte. Har møtt utrolig gode hester de siste gange og vært flink. Gunnarsen, de er alltid med frem med deres hester. Så det synes jeg egentlig er til 5,6%, der det vel et godt spill, synes jeg. Ja. Et godt spill, det det vi liksom jakter på da, Anders, og det i din oppgave å lansere en fasit på tampen av denne sendingen. Ja, men feiget litt ut på dagens lås, jeg fant liksom ikke noe lås på en 2-3 hest i Nordløp, så bare gå på de fem jeg har i første som dagens lås, og så ble jeg vel straffet for det etterpå. 1, 4, 6, 9 og 10 i V75 1, dagens banker, nummer 12 Ropstad Odin, og vil jeg ha hatt en banker til, så det Oliver GT i V75 4. Avslaget, Thai Profit, det feil favoritt i den sjette avdelingen, og så objektet 6 Homera mot dagens største favoritt i V75-3. Ja. Det bra. Du hadde litt hesteplaner resten av dagen også, Kim, var det ikke så? Jo, jeg må li til bjerken to. Det jo det man har, hesteplaner. Vi har også hesteplaner med, Anders. Vi har også hesteplaner. Skal du tilbake til Kongsvinger og hente hesten og så tilbake til Oslo? Nei. Vi har steljente der står inn klokken 2, står hun klær der inne. Så, nei, det løser vi. Ja. Du, veldig hyggelig å ha deg her. Lykke til i tida som kommer, og all the best, som vi sier. Takk for det. Ja. Dere andre også, riktig fin lørdag. Takk for innspill under dagen. Ja, vi får bli med litt utover. Du får bli med litt. Ja, Stian Hansvedt kommer inn etter hvert, så skal vi ta oss av Biri, og så skal vi se litt av det som skjer i Paris, og så skal vi til Sverige etterpå. Ja, veldig bra. Du holder i rattet i den forbindelse. Takk skal dere ha alle sammen. Riktig fin lørdag. God helg til alle seerne også, og så må vi selvsagt si lykke til med spillet.